ny episode i oss jegerfamilien. Og vi sitter helt siden klokka 5 i dag tidlig og venter på at det skal lysne. Og nå er det endelig lyst nå. Og nå er klokka 6, er det ikke det? Nå er kvart på 6. Ja, kvart på 6. Og nå skal vi ut og prøve oss på Gromøyretten. Og så får vi bare håpe at vi får noe her. Så følg med oss og får vi se hva vi får til videre. Dette er Grom. Dette er Grom. Ja. Det er perfekt tidevann. Det er perfekt lys. Det er perfekt. Ja, det er sånn forkjølet, bli forkjølet av vær, da. Ja. Men det er samme. Nå skal vi ut og prøve å ta den. Ja. Så håper jeg bare du valgte å klare alt. Vi får en stor venn. Vi får en dritfeit igjen nå, men skal vi slite med å få opp rolig med hoven, heller? Ja. Ja, fuck. Den var igjen nå. Ja, kanskje vi kan bruke den. Nei, men vi... Fan, vi kjør! Dere skal få være med, og dere skal få se. Så skal vi se hvordan det blir. Ikke fart, for da mister hun. Der er William på. Ja, endelig så sitter han. Jeg sa det til deg. Nå smeller jeg, han smeller på hjørnet her. Ikke kjør for hardt nå da. Jeg så en. Ja. I scenen av mi. Nei, faen, er det torsk eller? Nei. Jeg har kjøret. Ja, bare pent og rolig. Ja. Tar du den der, eller? Litt liten. Nei, da har du et wobble-helvete nå, så... Han er nok litt alene for minstemål og sånn, altså. Vi burde tatt den, men her blir det så mye kødd med wobbler og blod og drit, så det... Ja, vi tar den. Den skal vi ta. Grattis, ja! Takk! Hæ? Fy faen! Endelig! Det er deilig. Ja, men jeg sa jo det. Jeg sa han kommer til å ta der. Det er hver gang det, så tar han på hjørnet der sånn. Første der i året. Ja, det er jo dritbra. Da er jo steikefisken din i boks, da. Ja, den er ikke så liten. Den er fin, den, altså. Kjempebra, William. Takk. Kjempebra. Må ha forløst den wobbleren fra den der satan der nå. Full av
men det er litt høl i den hoven her. Det ble ikke så stort høl, men det er... Ja. Det er høl. Ja, det er høl. Høl i tanna. Ja. Fra den store hoven. Da hadde det kanskje ikke blitt så veldig mye krøll. Sjørett, og trikset er rett og slett at vi bruker wobblere som, og dørger pent på noen plasser som vi har som er heftige. Ja, som... Forklar det. Laks og takten ut. Ikke slå ned, bare laks og takten ut. Den, nå har vi endelig fått sjørett. Den første sjøretten var ikke så stor, men, og det tok ikke lang tid før den beinte på. Og hvor mye tipper kiloen her da? Eller gram? Tipper en halv kilo. Ja, halv kilo. Og så, ja, den var litt, var ikke så sterk, men jeg trodde jeg hadde mistet den litt flere ganger. For det roet seg litt ute der. Og så, nå er vi på et nytt kjør med stengene. Nytt kjør. Da får vi håpe at vi får noe på dette her. Og da får vi bare håpe. Vær så snill at vi får flere fisk. Ja, flere fisk. Det har vært drike. Da har vi blitt veldig mye mer liv. De wobblerne vi bruker er jo også... Wobblerne vi bruker er jo også noen rakkere av noen wobbler. Altså, de har jo levert mange, mange... Sikkert 100 sjøretter på de wobblerne siden vi kjøpte dem, og dem er faen ikke å få tak i noen sted i butikk. Vi har vært og prøvd å tømme butikken for dem, men det hjelper ikke så fælt. Så derfor så har jeg prøvd å få en som driver wobblemakeriet til å lage en spot on wobbler, sånn at jeg aldri går tom for den, for den er jaggen meg bra. Ja, fy faen, ass. Vi har fått kjempemange sjøret, som han sa. Og så har vi jo stått opp klokka 5 i dag og følte meg på lyset når det begynner å bli greit å dra ut på, og ja, nå er klokka 7:10. Første sjøretten tok etter 7-8 minutter, og så har det blitt litt stille etter det, og det pleier det faktisk ikke å bli. Nå er det høyvann også ifølge tidvannstabellen, så vi skal runde hjørnet her nå, skal vi prøve en sånn lurebukt, så skal vi se. Ja. Men det er deilig da. Deilig, det er vår. Ærfuglen skriker. Sola er på vei opp over over Håja. Fy faen. Ja, dette er perfekt. Nå er det fint. Ja, hvis ikke vi får kjøre ut nå, da... Vi skal se hva vi klarer å lure på inne i hjørnet her. Ja. Vi ser. Ja. Endelig, da sitter jeg på fatteren. Ja. Yes, endelig. Skal jeg finne fram hånden? Jeg er litt usikker om han slapp, eller om han bare henger med etter. Ja, så skal jeg ta opp hånden? Ja. Neida. Neida. Det er liv enda. Ja, det er små sjørøtter, men... Hva side er den på? Den er på den siden her. Den har krøllet seg rundt senen av de. Helvete.
Ja, det er en liten sjørøtt. Ok, da prøver vi bare på et kjapt triks. Ja. Fyll med ørreten. Ja. At William hopper. Og så, pass deg. Så gjør vi sånn. Yes, altså, endelig! Hold fokus på ørreten. Hold der, ja. Så vi ser på det krøllene som har blitt her. Ja, heldigvis er det noe som bare slukt, eller spist. Hvor mange tror du den her er, da? 500 gram? Jeg aner ikke. Sikkert noe sånt. Ja, sikkert. Har en kvinnenavn? Jeg tror han sånn en knut, ja. Grattis! Takker! Den blør jo, så den er jo bare å gjøre en kort prosess på. Sånn. Sånn, da er den ferdig. Det er den kapis. Endelig, der fikk vi en til. Yes, endelig. Ja, den ble bra med. Ja. Røsket gjelden ut da, men... Ja. Den hadde rett og slett slukt voblen, men. Ja. Og så driver jeg og kjøper sånne fine kroker som skal være støtte og tåler jævla muling og så videre. De er noe forbannet drit. Ja, de bøyer seg hele tiden. Å, det var feit og fint å være sliten da. Ja. Og da er det mye å kjøre ut av da. Ja, det er hvertfall noe. Ja. Dette er andre kjøretten din. Hvor mange kjøretter har du fått? Dette er... Ja. Andre til nå, ja. Og første min. Stakk jeg den jævla kroken langt innen verden. Heldig. Bare få bøyd ut. Nei, det er helt ikke. Ja. Vi får prøve å rette opp den der. Køl som skjøten lagde. Nå skal vi se. Skal den ned? Ja, nå ser jeg det. Du må... Og så... Nei, det andre... Under sånn, og så over der, og så under der, og så over der, og så under der. Og så har han laget en knut, tror jeg. Nei, vil... Å ja, det andre vei. Så var det noe spørsmål. Nå er det bare mer... krell. Hold deg, Rona. Lydelig faenskap. Skal vi se. Så gjør jeg sånn. Og sånn. Da skal den. Opp der. Over der. Og så ene der. Du greide det. Nå har du endelig løst. Sånn. Litt dritt på der. Ja, det går fint. Stanna de her, så kan de kjøre seg inn der, ja. Og da må den oppi der, ja. Uten dette her, da. Din kolunge. Han må løst. Bare sette kameraet. Satan, altså. Sånn. Vi er ute på en tid i dag. Og så er det.
Kjøra på, kjøra på. Det er litt gris her. Men to fine fisker. Der. Slipper du snøret enda, eller? Ja, den er litt langt bak. Den er litt langt bak, ja. Da sveiver den litt igjen. Ja, nå ble det kjøret på deg også i dag, da. Kanskje det blir to. Ja. Vi får se. Nå kjører vi hjem. Ja. Hjemresen. Men det var bra det. Målet var å komme oss opp i soloppgang og... Få sjørett. Den er der. Og så var tidevannet perfekt akkurat nå. Ja. Og så synes vi det var ålreit å ta en tur og dørje litt de der tidlig vårmorgenkvistene hvor ærfuglen spiller og... Følger litt mer på fuglene som kommer. Så det var deilig. Ja. Men vi prøver oss inn til land her nå, så ser vi hva det blir. Og så skal jeg gå imellom litt av utstyr vi bruker, så kanskje flere kan være heldige og dra på en sjørett dem også. Vi skal se. Nå skal jeg bare få kontroll på båten her. Planen var å reise hjem her, men plutselig så banket det på begge stengene til meg og William. Først min mistet han, og så smalt det på William sin, og den mistet vi jagget med også, så da bestemte vi oss for at da tar vi en ny runde. Og så ser vi hvordan det går. Nå skal det bli spennende å se, for nå er vi akkurat i den leina hvor det peit i sted. På Grommeriggen. Spennende å følge med, da. Skal vi se. Kom igjen, da. En gang til. William kan holde stengene, eller kamera gående på en av stengene, så skal vi se hva vi får til. Ja. Så jeg skal bare filte opp stengene. Ja. En del her. Ja. En del bare. Å, det liker vi, altså. Kjempegøy hadde det vært. Hva er det?
Ok. I en runde jeg klarer ikke å dra hjem. Nei, ikke jeg. Har vi den runden litt lengre fra land enn det vi gjør for deg? Ja. Ja, som at vi har jo fortsatt på det også. Det var en av det, vi var ganske langt ut, eller litt langt ut på det her. Sånn, det der tror jeg. Pause. Ja. Da sitter han og fatter enda en gang. Yes! Pappa er best! Han er ikke i båten enda. Nei, men den er stor. Skal jeg hente oven? Han har rullet i overflatt. Ja, han har rullet i overflatt. Ja, nei, helt. Og helt vild. Så kameraet mitt. Ja. Oi, der kommer han. Oi, oi, den er stor! Den er stor, den! Oh. Ja! Vi fikk den! Yes, der har vi den! Der står den! Svær! Fy faen, ass! Altså, det blir litt grann kål med kamera og batteri. Skal vi se, så skal den inn der. Hva snikket er, William? Bra. Vi fikk opp den. Ja, den fikk vi opp. Den var feit. Jeg fikk. Jeg trekkte ikke bare en morgen. Og nå har vi mistet tre også. Ja. Ja, det er det jeg sier. Sjøret fiske er noe av det enkleste fiske som finnes. Det er som å fiske abbor med dupp. Synes kanskje ikke det var på kamera, men den er ganske smellfeit. Ja, den er kanskje over kilo. Den er fin. Åh, det er egentlig litt kjølig, men greit. Vi prøver en runde til. Ja. Jeg må bare få løs hoven min, og så er vi tilbake. Du fisket så kommer? Nei. Mens William kjører båten opp og prøver et nytt drag, for det er tydelig at fisken biter ikke mens vi dørger mot strømmen, men så fort vi snur og dørger med, så biter den. En annen ting er at vi dørger i ganske stor hastighet, så vi dørger egentlig på kanten av hva wobblerne klarer av motstand. Den rakkeren vi bruker, jeg har lovt egentlig at jeg aldri skulle vise dette her. Den rakkeren vi bruker ser slik ut. Det er en Strike Pro, heter den. Den er noe så grisejonnig bra. Denne er 8-9 cm. Den får du kjøpt nå kun i 11 cm. Dette er absolutt killeren. Den bruker jeg fra land, den bruker jeg fra båt, den bruker jeg ja, til det meste når jeg skal ha sjørett kjapt. Utenom det så går det egentlig fluefiske. Det er fluefiske som gjelder, og fluefiskere egentlig er. Men det er moro å stå opp grytidlig om morgenen og dra opp noen sjøretter med William. Hadde vi fått alle vi har mistet nå, så skulle vi hatt 6 stykker totalt da.
Så vi skal gjøre et nytt forsøk. Nå har vi sagt fire ganger at nå skal vi dra hjem, for vi er kalde. Nå blir det siste forsøk. Så får vi se om man tar eller ikke. Vi fisker jo i Oslofjorden, og det er jo kjempediskusjoner om hva faen som foregår i Oslofjorden. Torsken er borte, seien er borte, knurren har daua, og seien og lyren har tatt ferie. Og sjøørretbestanden er så dårlig at den går nesten ikke an å finne noe sjøørret igjen her. Der er jeg ikke enig. Vi får så mye sjøørret hver vår, gjennom sommer og høst, at det tror jeg ikke noe... Da går det rett og slett på kunnskap, for sjøørret er det mye av. Men det blir tatt lite stor sjøørret. Stor, da mener jeg 3 kilo og oppover. Det er mangelvare. Det var det før, så fikk gutta det i elva. De fikk store, fine sjøørreter. Og de gutta som har fisket lenge i elvene rundt her, de savner det. De savner de store gode, da. Men av de der kilo, halvannen, to, dem er det mange av. Så det er mulig. Fullt mulig å få dem. Vi skal snu nå, og så skal vi gjøre et nytt forsøk. Og så skal vi la kamera gå på den ene stangen, så skal vi se om vi kan få opp noe en siste gang. Hvis ikke, så er det hjem. Den er kald. Det har gått litt bra gjennom våblerne. Vi må få håpe at vi får noe på det her, det draget her. Nei, bare snu deg. Her? Tre store øreter. Stå der da. Veldig fint lys på deg. Tre store øreter. Ja. Knallbra jobba. Ja. Er du fornøyd? Ja, kjempefornøyd. Var en bra morgen. Ja, kjempebra. Bedre enn noen gang. Og enda så burde vi ha 3 til. Ja. Som vi mistet. Ja. Ja, men det er bra. Jep. Ja, men da er det bare for oss å si... Takk for at du så på oss i Jeggefamilien. Ja. Sjøørrettips, kaller vi den filmen her. Havets sølv. Vi snakkes ved neste påfunn. Ja, ha det.